I denne videoen skal vi se på hvordan du oppretter et Microsoft Team. Først går du til denne adressen, teamsmicrosoft.com, og så trykker du på Enter. Da kommer du til en innloggingsside. Her må du logge på med din brukerkonto, eller din feidekonto. Jeg trykker på en annen konto, og så skriver jeg inn min jobb-e-postadresse. Noen av dere må bruke brukernavn, alfakrøll, og så institusjonstilhørigheten. Så trykker du på neste. Du bringes da videre til et feide innloggingsvindu. Du skriver her inn ditt brukernavn og ditt passord. Og så trykker du på logg inn. Ikke bli forvirret at jeg allerede har opprettet en del team. Jeg vil henlegge oppmerksomheten oppe i høyre hjørne. Der klikker du på bli med i eller opprette et team. Du trykker på denne knappen. Så til venstre. Og så trykker du på opprett team. Her har du flere forskjellige valg. Men for de aller fleste lærere er det klasseteam som ligger til venstre her, som er den aktuelle typen team du ønsker å opprette. Vi trykker på klasse, og så må du gi det klasseteamet et navn. Du kan også legge til en beskrivelse om du ønsker det, og så trykker du på neste. Nå må jeg importere elever eller studenter i dette klasseteamet. Og det gjør jeg enkelt når jeg er logget inn på egen institusjon med at jeg begynner å skrive navnet på studentene. Dette forutsetter at du har en klasseliste. Du begynner å skrive navnet på den studenten du vil ha inn i teamet ditt. Finner de etter hvert som du skriver mer og mer av navnet. Jeg har en teststudent som heter MOOC-student her, og trykker på den og legger den da til i teamet ved å trykke på knappen her borte «Legg til». Og så gjentar jeg den prosessen med å skrive inn navnet på alle elevene, studentene, i teamet mitt. Klikker på studenten og velger «Legg til». Når du er ferdig med å ha lagt inn alle studentene dine, så kan du trykke på eventuelt «Lærer» og gjøre samme prosessen der hvis du ønsker lærere. Når det er gjort, kan du trykke på «Lukk». Du har nå kommet inn i ditt nye team. Hvis du finner ut at du vil legge til flere lærere eller studenter, så gjør du det ved å trykke på disse tre prikkene og legg til medlem. Og så er du i gang på samme sted som i stad, med å legge til brukere.